Nei, det går ikke an å ha vegansk ost. Grøss og gru. Jeg må huske at vi skal dele det. Oh, you're such a vegan. Og namn! Wow. Med guac. Altså, skam det litt. Men det var veldig ensfarget, grønt. Mm. Ja, du skal smake, du også. Ok, en, to, tre. Det var digg. Jeg likte faktisk den bedre enn en vanlig burger. Hva er oppgaven? Du skal nok smake på det. Det er karbonadeis opplegg. Nei, det vet jeg ikke. Det smakte godt. Det smaker... Ja. Garantert noe linser. Potet. Gresskar. Er det tofu? Kokosmelk. Nei, det var ikke det. Hva? Sellerirot. Husker du de ekle jusene mamma ga oss hver morgen i fjor? Sellerijus. Grøss og gru. Jeg synes det var kjempegodt. Jeg fortsatte bare. Jeg spiste halve greia. Liksom. Not bad. Jeg gir en sterk fan. Svak fan. Sterk fan. Svak fan. Sterk fire. Fire som trener på sats. Nei, trener to ganger i uka. Nei, kanskje tre ganger i uka. Nei, har ferie nå. Fire uka, trener ikke. Så begynner jeg å trene på veldig smerte, for jeg har latt det gått så lenge. Jeg må begynne på nytt igjen å trene. Så kort fortalt, en sterk firer. Nei, halvsterk firer. Ja. Fordi at han okay. ikke neste. Er trenger. Neste! Det smaker ost. Nei. Er det smør på? Karina hater smør. Nei, det går ikke an å ha vegansk ost. Osten kommer fra kua. Og kua spiser kun planter. Så osten er jo plantebasert fra før av. Det er jo også bacon, når jeg tenker over det. Vegansk ost er uten melk og egg, er det ikke det? Nei, kødda. Nå gir jeg meg. Nå... Oh. Osten var veldig god, men jeg klarer ikke smøret. Jeg synes det var godt, ja. For meg så er dette en sterk firer. Ja. Fire, ja, fordi at det er så plain og simpel. Sterk sekser. Smaker brød, smør og ost. Ja, for å si det sånn, jeg har fått brød med noe og noe. Så jeg gir to. Elsker ost. Det gjør jeg også. Det synes jeg var godt. Ja, men det har smakt. Jeg liker meaters, jeg. Best jeg vet. Dette kan vi like. Ta to øy. Nå husker jeg at vi skal dele her, da. Jeg har spist taco i en uke nå, bare fordi jeg kan. Så nå begynner vi på dag 8. Jeg synes det smakte godt, men det liksom... Det smakte ikke helt kjøtt. Nei. Jo. Nei. Jo. Smaker akkurat sånn. Nei, ikke akkurat sånn. Men veldig nærme. Jeg gir en sterk fire. Svak fire. Alt som er fra Mexico, 10 av 10. Enig. Terningkast. Oh, I can't believe it's meat, because it's not meat! Det er poenget. Denne runden likte jeg. Er det kaffe? Nei. Plantebasert kaffe? Hæ? Nei, det... Er det det? Er det med havremelk? Jo, men det er jo ikke kjøtt i kaffe uansett. Det smaker til kaffe. Det smaker bedre. Oh, you're such a vegan. Ja, jeg liker det. Terningkast 10 fra meg. Terningkast 5. Jeg er en stor kaffedrikker, og jeg drikker alltid kaffe med melk. Og det blir en 6-er. 6? 6. Ja. Er du ferdig? Jeg synes det var fantastisk. Ja, vegetarmat er faktisk veldig undervurdert. Ja. Det er sånn jeg har lyst til å like det mer enn jeg gjør. Og hvis du har smakt noe av det vi har smakt nå, gjerne kommenter under hva og hva du syns om det. Lik, kommenter, og jeg elsker dere! Abonner! Ja, jeg vil ha med dere! Ja, men jeg klarer ikke å si det sånn engasjerende måte, så du må si det. Jeg orker ikke. Jeg ser forskjell på hvem som holder det ryddig og pent. Du drar jo opp på bakken. Ja. Thomas, du husker etter deg etterpå. Jeg prøver å holde det opp her. Ja, jeg rydder opp, ja.